true in fairy tales. And for someone else, but not for me. Our love was out to get me. That's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer. Not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less a given thing. Seems the more I gave, the less I got. What's the use? Er det mye ritualer rundt dette her, som for eksempel at det liksom sånn, alle må stå I sånne formasjoner, og man må ha store kapper, og... Ja, store kapper. Ja, det jo veldig betryggende å gjøre, for hvis ikke så hadde det jo vært sinnssykt. Ja. Man føler seg litt sånn at man omtrent vokser et par centimeter, fordi at man får litt den der følelsen av... Makt? Jeg tror det på samme måten som når du tar på deg en uniform for at du kjører på sporveien. Du blir jo under... Det sa vi ikke lov til, hverken. Ja, vent litt. Hæ? Ja, jeg må ringe på, ja. Ok, vi ringer på da. Hei. Hei. Alt, ja. Disse menneskene som sitter her som dommere, de har vel veldig gode embedseksamener, og så har de en god praksis hvor de har vært med på veldig mye. Noen har vært advokater, andre har vært dommere, noen har vært justisdepartementet. Og alle er frivillige. Og alle. Ingen er frivillige. Ingen er frivillige. Men noen med I sånn Rehana og Amnesty International og sånt. Men det det ikke kommet fram for en stund siden at veldig mange høyrettsdommere politimenn og advokater frivillige, så det var litt interessant at liksom de jo I disse maktmiljøene, at, og da disse rosene, sånne hemmelige... Nå må vi skynde oss litt grann. Hvor tid har vi nå tok opp personen? Det noen vi kunne tatt opp her? Så det går opp igjen til det. Det jo mye, altså. De har nå ingen steder å gå, og noen tidssteder å være. Det må nok gå via andre kanaler. For det da må vi innom byretten og skifteretten og forholdsretten og politikerne. Det litt, det fordi jeg må tatt mye. Det det at du må finne en advokat, ser du der? Ja, får du lyst til det? Vi rekker en øl først, tror vi ikke det? Det derfor da, Peter. Vi kaller meg bare Kristo. Jeg heter Kristo. Jeg er den eneste som ikke har problemer, og jeg hjelper dere som har problemer. Et problem, så å si. Jeg bare en forening som vi hjelper folk som har kommet ut på skråplanet, men jeg vil så gjerne tilbake, så kommer vi ikke vise det så bra. Vi får fraka på grunn av fylle avros og zoning og sånt, men vi har noen av greia å stille. Så skal vi ha lunsj. Hullet nede I gaten her skulle bebygges med noe som heter Oslo Tinghus. Jeg har vært med Ja, du har vært I ditten hullet. Jeg har fått krabba av den neste. Det var hull. Når det var hull. Kjempe, det var jo en sånn enorm krater. Jeg har vært her. Her jeg husker det var noen år siden jeg har vært her. Ikke dette rommet? Nei, ikke dette rommet jeg har vært bebygget. Det piano, ja. Altså, ja, det veldig, veldig fin låt I piano. Jo, prøv. Vi pleier ikke til at noen har røver på det, egentlig, men kan du spille, så kan du ta en... Ta litt, da. Vakkert. Ja, det. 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 Ja, det.
fortelle om en snakk om lunsj til dere, og da måtte jeg fortelle at her I dette huset har vi ikke kantine, det et matpakkehus. Så det altså en tradisjon I Norge å lage matpakker, og vi har matpakkehus her enda. Men vi går ikke ut og spiser lunsj til stedet da? Nei. Men vi får lunsj? Ja, vi har bare en halvtime. Sånn at vi har ikke, mer enn en halvtime lunsj, sånn at det ikke mulig. Halvtime fikk lunsj. Nei. Men vi, men vi invitert på lunsj etterpå. Nei, det dere ikke. Det gjorde jeg veldig klart I brevet, fordi at det, vi har ikke noen lunsjmuligheter. Nei, det sa jeg. Det den sa ikke det. Det har ikke du sagt et halvt til, jeg husker. Men da, vet det kan du ta her på. Ja, greit. Det ikke, jeg... Kan vi kalle lunsj for redningsport da? Nei, redningsport. Kan vi overtitt etterpå spørre? Så dumt av det, jeg gleder meg. Nei, vi har et rom I underetasjen hvor vi får lov å sitte og spise mat. Takk skal du ha, Kristian. Men her kommer bare, her kommer ikke småkriminelle. Jo. Leave her, I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less a given thing. Seems the more I gave, the less I got. What's the use in trying? All you get is pain. When I needed sunshine, I got rain. Oh, then I saw her face. Now I'm a believer. Veldig bra at vi får filmen, for det min kort tid som kommer, så jeg kommer ikke til å huske noe annet. Nei, men det veldig bra at vi... Jeg sikker på at du husker en hel masse. Ja, Litt, litt grann om, om huset her da. Det, jeg begynte å fortelle at det var delt I tre etasjer. Det som skjedde da, det var at byretten var her og ble alt for liten plass. Ganske kjapt. Og så I andre som blir der. Her er dette rommet her. Neste på huset pluss alle pensjonistene som har lyst til å komme. Så hvis vi klarer å bli så gamle noen gang, så kan vi faktisk komme her på... Alle, nei, åh nei, bare de som har jobbet her. Du må faktisk jobbe her også. Ikke alle, for jeg trodde det var sånn at dere inviterte pensjonisten. Søk jobb. Men da det at sånn, man kan ikke gå direkte til høyesterett, man må gjennom de laveste rett og så midterste rett. Du vet at den sofaen der var full av fotmerk. Det jo noe særlig å tråkke I. Og at dere står og hopper inn, det var fullt av fotsålverk. Det noen som har stått opp I den første vendetikken. Ja. Skulle du fortelle med en bløtkake? Ja, jeg vet om det ordentlig 17. mai bløtkake. Tre ganger bløtkake. Og du skal komme opp her byen I byretten og gå langt. Ytremedre Thomas som nektet å ta seg I lua og som satt og lest avisen. Ja, ja. Frimurerne, der har vi det. Jo, men det ja, har vi, der har vi casen. Ja, det blir jeg jo overrasket over. Ingen med I klimaet. Hvor mer har vi lyst til å anvise den? Slottet. Oh. Som har masse eiendommer og sånt, men de som ikke har noe eiendom, da. For eksempel alle de som vanker rundt nede I Kippegata, plata og sånt. Den hvite streken de hadde hatt, hvis du gikk over den, så fikk du 500 kroner I bot. Går det an å bli, det burde å få det ned. De burde også kanskje eksproprieres da, at hvis man da blir kastet bort av friområdet, burde man kanskje kunne kreve en sted å gå, da blir man, man blir bare bøtet. Men folk som da hjemløse, og ikke har noe sted å være, så må være et sted. I stedet for å få bøter, så burde disse som blir hele tiden jaget bort derfra nede, få erstatning, I stedet for å bli bøtelagt, hvis det skulle vært en rettferdighet, eller ja.